Hvis vi ser da på dette slags trekant her, da, så ligger jo departementet ligger øverst. Og det snakker vi jo lite om, fordi de har på en måte, de har nok trekt i flere tråder enn jeg tror vi vet. Og når koronakommisjonen har forsøkt å komme til bunns i ting, så kommer det jo ikke videre, ikke sant? For alle sms'er er slettet. Det finnes ikke nedtegnet et eneste papir på hva som har foregått i for eksempel nedstengninger. Så vi vet veldig lite om den prosessen. Så det er på toppen. Og så under der har du Folkehelseinstituttet, og da har Helsedirektoratet. Og i denne krisen som pandemien var, så har faginstansen, de som kan smittevern, det er Folkehelseinstituttet. De er forskerne, de er vitenskapsmennesker. De er vitenskapsmenneskene, og det er de som til vanlig håndterer smittevern, det er de som hjelper kommunene der og veileder kommunene der ute når de er utbrudd av Guardia eller andre type infeksjonssykdommer, så er det de som hjelper til. Det er de som har spesialistkompetansen på dette. De er fagmenneskene. De er fagmenneskene. Mm. De, i tillegg til at de også er byråkrater, for de skal jo levere kunnskapsoppsummeringer. De skal ikke produsere kunnskap, men de skal samle den kunnskapen som finnes der ute. Og levere da til myndigheter som ber om det. Så det er deres på en måte rolle. Mm. Og så er det Helsedirektoratet som da fikk utstrakte myndigheter, og er de sanne byråkratene. I denne pandemien så fikk de veldig stor makt. Og direktoratet som sådan, vet jeg ikke riktig hvor mye makt fikk, fordi det er, når du leser koronakommisjonen, så er det litt vanskelig å forstå hva det er som er, i hvilken grad dette helsedirektoratet som et stort direktorat, på hvor mange nivåer beslutningen er tatt, og hvor mange som har vært med i diskusjonene, det er litt vanskelig å trenge gjennom. Men, sånn som jeg ser det, så er det helt åpenbart at Espen Rossup Nakstad og Gullvåg har hatt veldig mye makt. Espen Nakstad, han jobbet jo ikke i helsedirektoratet, han kom inn, inn i helsedirektoratet fordi, for å styrke liksom, teamet rundt Gullvåg. Og Høie skriver jo i sin bok at han var veldig usikker på om Gullvåg hadde det i seg å stå i en sånn her, lede en sånn her krise. Mm. Men han ble tryggere underveis i krisen, og han så at han greide det. Det var liksom sånn han skriver. Og så har du Nakstad som kommer inn, som er leder for dette CBRNE, eller noe sånt, noe som er en sånn krisesenter som tar seg av alle akutte kriser som smittsomme sykdommer, eller i forhold til på sykehusen, da, smittsomme sykdommer, sånn som Ebola for eksempel, kjemiske våpen, og andre sånne type kriser som de har med å gjøre. Så han ble ledet det på Ullevål. Han ble hentet inn derfra, inn i helsedirektoratet. Og han, veldig, veldig tidlig, altså når FHI gjorde jo en sånn situasjonsvurdering i januar-februar 2020, hvor de sier at liksom, ja, vi vet ikke ennå, situasjonen er liksom, ser liksom ikke sånn veldig truende ut, men vi må liksom se det hele an. Og først når vi får smitte som skjer innlands, da må vi liksom begynne å ha tiltak. Mens, og sånne vurderinger blir jo ofte lagt ut på høring, og da hadde Nakstad og hans senter, de, og i for seg helseforetakene også, mente nei, vi må stenge det mye før, for vi må tenke på sykehusene og kapasiteten der. Mm. Så han hadde jo et annet perspektiv allerede med en gang. Så han kommer inn, styrker Gullvåg og kanskje noen sentrale personer rundt han, og de har hatt veldig mye å si her. Og så vi da Folkehelseinstituttet med Camilla Stoltenberg, som hadde fagkompetansen, og som jo hadde da folkehelseperspektivet. Ikke liksom hva skjer inne på sykehusen, på hva er liksom det perspektivet, men det store, hva skal vi gjøre i en befolkningsperspektivet. Mm. De ble jo mer eller mindre overkjørt. Og hvorfor? Det vet jeg ikke. Men er det også kanskje en kritikk som Camilla Stoltenberg bør bære og erkjenne at hun burde stå, hvis det er tilfellet, at hun burde brutt linjene og kjørt en mye mer offentlig profil rundt dette her?
jeg vet ikke, men det hadde vært morsomt å høre med hva slags, for hun har sikkert gjort vurderinger, hva lønner det seg her? Og jeg tenker jo at når du i en krise, og du har en sånn viktig funksjon som Folkehelseinstituttet har, ikke sant, hvor det de som har satt opp databaser, hvor du får smittetall, hvor du får antall tester, hvor du får antall som døde, de satt jo opp veldig mye, og de har den kunnskapsoppsummeringen, altså den rollen, så det viktig at de ikke blir stengt ute. Så på en eller annen slags måte så må vel hun kanskje ha tenkt at her må vi samarbeide. Det tross alt bedre at vi samarbeider, kanskje jeg blir mer hørt da, enn at jeg trekker meg ut. Og da vil hun jo også bli fjernet, for oppdraget hennes er jo å gjøre kunnskapsoppsummeringer, er jo å monitorere pandemien. For ordens skyld, altså, sånn, har du mange venner i FOI som at, altså, type mange connections inn der og pleier vennskap her? Er det verdt å nevne her at altså du... Og ja, om vi har en interessekonflikt? Ja, om ikke en direkte interessekonflikt, så er det på en måte at med din titel som lege og at du har venner dine, så er det fort gjort å kanskje også se FOIs perspektiv veldig tydelig og godt. Da. Ja. Om det er verdt å nevne bare. Det var jo bare en tanke høyt nå. Ja. Det er jo kjempeviktig å gi sine interessekonflikter. Altså, jeg har jo ikke noen venner, altså personlige venner der inne. Jeg har jo ikke jobbet der. Men jeg har jo faget, da, ikke sant? Så jeg er jo en fagperson. Ja. Og i det så vil jo jeg se det perspektivet. Så jeg mener jo at det perspektivet er viktig, og at det perspektivet blir oversett. Jeg har jo mange flere venner som jobber på Ullevål. Altså, jeg har jo mange flere som jobber på Rikshospitalet. Det er jo der jeg har vennene mine. Ja. Så det er det som er mitt, hva skal vi si, sosiale miljø, er jo sykehusmiljø. For det er jo der jeg... Altså, jeg har jobbet som kirurg, så det er jo det miljøet som har vært mitt, ikke det folkehelseperspektivet. Så jeg føler ikke at jeg har noen større interessekonflikt den ene eller den andre veien, på en måte. Nei, jeg tenkte også, hvis du hadde hatt en politisk bakgrunn, så er det jo fort kanskje at man har hatt en slagside, for eksempel mot helsedirektoratet, og sier sånn, ja, det stemmer det at det kanskje de overkjørte FHI, men det var helt nødvendig med tanke på liksom, disse politiske dogmene, disse ideene vi måtte få igjennom. Så liksom, det er jo litt sånn, hvilken... leir man kommer fra, har jo litt å si også her. Ja, og det er vel ikke ukjent for folk at jeg har vært kritisk til mye av det som har vært gjort, og har da sett at Folkehelseinstituttet noen ganger har jobbet med det samme som meg. De ønsket jo også dette med skolestengning og få prøvet ut det, ikke sant? Så det jobbet vi jo sammen med dem om. Og det gjorde vi jo da først under pandemien, fordi vi hadde samme synspunkt, så sånn sett, så er det helt åpenbart at det er den siden jeg kommer fra. Jeg kommer ikke fra zero covid-siden, for jeg tror ikke det er bra, og jeg tror det enda ikke at det hadde vært en god strategi. Og det var vel mer eller mindre den vi hadde delvis, mener jeg da. Er det noen som mener at det fortsatt er en god strategi, annet enn Kina? Jeg vil jo tro det, for jeg tror jo det miljøet, det var et miljø også på den andre siden som mente at vi skulle ha mye strengere tiltak, slå ned mye tidligere, holde grensene stengt, ikke liksom ha noe kommunikasjon rundt det hele tatt, og bare ha liksom en null covid-strategi. Og om de mener det enda, vil jeg jo tro, for det er jo en slags, noe av det handler om verdier, ikke sant? Mhm. Hva du mener i utgangspunktet handler jo om verdier, det handler ikke bare om fag, for du kan jo ha ulike fagperspektiver inn, og noen av de som mente at vi skulle slå så hardt ned, det var jo kollegaer av meg. Så det var andre leger, Marit Andersen, det var Gilbert, hva heter han da, i Tromsø, han, anestesilegen, det var flere av dem, og noen i Trondheim som hadde den perspektivet inn. Jeg forstår ikke det helt. Jeg tror ikke, jeg mener at det er en feil strategi. Men nå sporer vi litt av. Men hva var det? I forhold til at myndighetene mener at de da beslutningene som ble tatt i samarbeid mellom disse tre, og selvfølgelig helseministeren da, som en del av departementet, denne treenigheten her. Men var det Gullvåg som de facto egentlig stengte ned, gjorde den første lockdown, og politikerne, eller helseministeren, gikk med på det grunnlag som Gullvåg kom med? Ja, altså, når jeg leser den koronakommisjonen, så ser det ut som om det er den konklusjonen de lander på. Jeg har ikke noe annen informasjon enn det egentlig, dette er den første koronakommisjonen. Så svaret på det er sånn som jeg forstår det utifra deres fortolkning, ja. Men det var jo ingen uenighet. Nei. Så det var jo sånn at helseministeren stod bak det, statsministeren stod bak det, de andre ministerne
i andre departementer. Der har det vel vært større dialog. Det kommer også frem litt senere at finansministeren han fra Høyre han så det helt Stanner. Ja. Ja. Han prøvde vel å bremse litt. Han mente at liksom kanskje det gikk for langt en periode, sånn jeg leser de uttalelsene hans da. Eller det som kommer fram i denne koronakommisjonen, for det er det jeg har lest som sier noe om hva politikerne mente, for jeg kjenner ingen av disse politikerne. Men er det liksom grunn til å stille spørsmålstegn med at om Nakstad og Gullvåg er rette person til å lede Helsedirektoratet etter disse årene her? Vet du hva, det har jeg egentlig ikke... Nå brenner du alle debattbruer hvis du... Tenkt, ja, eller åpner det. Eller åpner da, for alle kan slå begge hver. Ja, ikke sant, det er vanskelig å si. Ja, vet du hva, det har jeg faktisk ikke tenkt over. Det er jo sånn at det er jo åremålsstillinger, disse lederstillingene, så det går jo, jeg vet ikke når den tiden til Gullvåg går ut men jeg tenker at han har jo politisk støtte og støtte departementet, og så lenge han har det, så kan han ha muligheter for å gjøre en god jobb. Så jeg tenker at det er på en måte... For meg er det... Jeg har ikke noe... Nei, jeg vet ikke egentlig om han burde gå eller ikke gå. Jeg tenker jo at det er politikerne som til sjuende og sist må ta ansvaret her. Mm.